Hei, Vivian her fra Vivis webkurset. Jeg skal vise deg hvordan du kan bruke offset. Det er et veldig brukbart verktøy. I hvert fall om du vil tegne noe eget, så er det veldig bra. Så jeg kan begynne med å vise hvordan du kan gjøre med en tekst. Så jeg bare velger tekstverktøy her borte. Og så skriver jeg tekst. Skriver med store bokstaver, bare for at det skal synes bra. Sånn. Og så trykker vi på, ikke bold, men black, så det blir ekstra tjukke bokstaver. Så skal jeg ta og legge den her i blått, for eksempel, da. Litt sånn silhuett blå. Så markerer du den, og så går man opp hit til offset. Open your offset windows, står det her. Og her får du bare to forskjellige ting å velge mellom. Det ene er en ytre offset, og det andre er en indre offset. Og når man velger denne verktøyet her, så får du altså en ekstra ytterlinje utenfor teksten. Jeg skal vise deg hvordan det blir. Så med en gang jeg trykte på offset, så ser du at det ble en ekstra linje utenfor teksten her. Og så kan vi da enten dra i den her, eller skrive inn hvor bred du vil ha den. Eller så kan du klikke på disse her pilene opp og ned her. Du ser det står millimeter. Nå legger jeg 2 millimeter ekstra. Men jeg vil ha litt til. Jeg drar den litt lenger opp. Jeg vil ha teksten såpass... Oi, nå gikk den litt fort. Så jeg vil legge den på rundt der, kanskje. Nå har du litt sånne runde hjørner her, fordi at den er markert på rund. Trykker jeg stedet på corner, så får du en mer kantete tekst. Og det er jo det, den teksten er jo litt kantete, så da vil jeg fortsette å ha den, da vil jeg ha ytterlinjen også. Og så når du er fornøyd med bredden på den, så trykker du apply. Så, nå blir den smeltet sammen, hele den her nye. Og så om jeg nå fyller den med for eksempel svart, så har jeg fått en fin bakgrunn, eller ramme rundt teksten. Nå ser du at den ble litt mye her kanskje. Det blir litt hakk her. Det blir litt for mye på den. Men det går jo å fikse etterpå om man vil. Man kan jo faktisk skrive teksten med alle bokstaver hver for seg også, og så kan du regulere det mye bedre fritt på hver enkelt bokstav. Og så kan man, for å lage en intern offset, så klikker man på den samme igjen, og så tar man internal offset. Og da først må man jo selvfølgelig markere teksten. Se nå at du markerer teksten, ikke den svarte. Og så tar du internal offset. Da ser du at da kommer det en linje innenfor originalteksten. Og så er det samme her da. Du kan velge størrelsen på den. Og den kan du kanskje ikke gjøre like stor, men for da forsvinner den helt til slutt. Og samme her, jeg vil ha en corner. Og så apply. Og så, nå ble den en egen, ser du, den fikk en liten rute rundt seg her. Og så når jeg nå legger den i grått for eksempel, syntes den litt dårlig der, kanskje. Så har du helt plutselig tre lager, eller hva skal jeg si, og vil du da ikke ha den for eksempel, jeg vil bare ta det bort igjen. Alt ligger jo løst her, kan du se. Interne offseten her, den blir jo løs, for den er ikke så stor, så den kan smeltes sammen. Så sånn kan du da lage en litt fin effekt. Du kan jo også legge alle disse her nå i litt forskjøvet. Du får en egen effekt på den, for eksempel. Sånt. Du kan
Så hver gang jeg trykker minus, så eller opp eller ned på knappene, så blir det minus og pluss I stedet for å zoome. Jeg vet ikke hva han holder på med. Og en annen måte som du kan bruke dette her på, så jeg bare legger det til side her. Oi, fikk vi ikke med til igjen der. Det å, når du skal tegne egne figurer, for eksempel, så kan du dra ut noen sirkler. Kan du ta de I litt forskjellige størrelser. Skal gjøre det litt lettere for meg, og bare kopiere den ut. Klikke på den, og holder ned alt I knappen, så kommer det et lite pluss. Så det bare å dra. Så får man masse nye. Oi. Jeg lager disse litt forskjellige størrelser. Sånn. Og så når man gjør en offset på dette her, det gjør jeg en yttre offset, for jeg vil ha en ytterlinje. Og så drar jeg den så langt opp, så at alle disse her liksom begynner å gå ordentlig I hverandre. Sånn. Og stryker jeg apply. Og nå blir det jo igjen det at bakgrunnen da, eller den nye, eller hva skal jeg si, den her nye som en offset, den smelter liksom sammen. Og så kan man ta det tak I den, og så dra den ut. Så man har fått en fin liten sky. Og så kan du fylle den med litt, ikke den vil jeg ha. Så kan man fylle den med litt farge der, og litt, ta bort litt linjer og sånt. Ja. Vi har fått en fin liten sky. Så sånn enkelt kan man tegne egne figurer. Du kan jo også sette sammen masse forskjellige figurer til helt andre, helt nye, fine saker. Jeg synes den litt dårlig der, altså. Den legger den der oppe, så ser den bra. Ja. Og så vil du ha mange skyer, så det selvfølgelig det samme her. Du kan bare kopiere den ut. Lage noen litt større og noen litt mindre og sånn. Legge dem sammen, eller... Tenk, for du vet at alt det du har her, det kan du også skrive ut på en vanlig skriver. Så vil du lage en fin bakgrunn, for eksempel. Med en himmel med litt skyer og sånt på, så kan du lett tegne noe eget. Så prøv å tegne noe eget I dag. Så kan du legge til noen fin tekst på det.